En kund av oss har gjort det såpass bra at de har blitt kjøpt opp av et større selskap tidligere i vår. Dette selskapet holder til i Bodø, så i morgen reiser jeg og Lasse over til Bodø med Widerøe for å presentere oss og Nettraket for dette selskapet og fortelle litt mer om hva vi har gjort for den kunden, den bedriften som de nå har kjøpt opp. Jeg håper jo at det fører til et fornyet og enda bedre samarbeid. Så det blir veldig spennende, så jeg gleder meg veldig til å få hilse på dem og presentere oss. Hva du syns? Hvordan syns du møtet gikk? Jo, jeg syns det gikk veldig bra. Interessant firma. Mange store muligheter. Jeg liker så fremoverlente bedrifter som bare har lyst til å prøve, altså de bare er med på alt og har lyst til å prøve ut alle mulighetene de har. Ja, det var artig. Det tok faktisk inne og gjøre en del grep selv inni enkelte annonsemotorer. Det er ganske bra. Det er utrolig interessant, og det er det artige å samarbeide med sånne firma. Ja, da har de jo kjøpe kunnskap eller bestiller kunnskap. De vet hva de trenger, og det er lett å jobbe med sånne kunder. Lett å prate med dem, lett å foreslå nye ting, og de vet hva de snakker om, men det er helt perfekt. Ja. Og det her er... Det blir veldig spennende. Jeg gleder meg til å komme i gang med et eller annet. Nå kjenner jeg er ganske høyt oppe nå. Vi har fått pakke fra Trykkmaren. Oi, oi, oi! Her vet du. Nattraketjakke. Treningsskjorte. Og regnjakke. Det blir bra. Vår jakke vi har på oss når vi er ute på oppdrag. Kraft-t-skjorte. Logo selvfølgelig. Det blir bra. Veldig synlig gul regnjakke. Løpejakke til vi er på fjellet. Det er bare ute i regnvær. Supert! Trykkmannen de er dyktig på. Veldig bra! Ha det! Takk! Jeg har kommet frem til Oslo. Jeg skal på kurs hos Virke i morgen. Og det er kurs i teamledelse. Vi bruker jo en del tid i Nettraket på å videreutvikle oss. Og det gjelder jo ikke bare sertifiseringer hos Google og Facebook og Snapchat og LinkedIn, men også for meg som er daglig leder. Og ja, jeg føler at jeg blir jo aldri utlært. Så i morgen skal jeg lære litt mer om teamledelse. Jeg blir veldig spent på kursholder. Han har hatt den type kurs for bedriftsledere i over 30 år. Så jeg tipper at jeg kan lære noe fra han. Thank you.
Da var dagene mine her i Oslo for denne gangen over. Det var et veldig bra kurs i går, og jeg gleder meg til å dra nytte av de tingene som jeg lærte. Ses på Sortland!